Det er en liten misforståelse jeg tror vi er nødt til å rette opp her. Jeg har nemlig fått et par tilbakemeldinger som tyder på at enkelte av dere i hvert fall har et inntrykk av meg som en veldig bra person. Det vil jeg overhodet ikke ha på meg. Noen ganger er jeg i sånn humør at jeg har bare lyst til å gjøre noe bra for verden, skjønner du hva jeg mener? Spise omega 3, leke med et barn, klappe en hund. Mens noen ganger så har jeg lyst til å bare gi så og bare si til meg selv, nå er det for en gang skyld på tide at du tenker på Annika. Og den dagen er i dag. I dag så skal vi lage en video som viser litt mer hvem jeg egentlig er. Det vil si overfladisk, selvopptatt, forfengelig, til tider narsissistisk. Hei alle sammen, hjertelig velkommen til en glow-up-video. Jeg skal nemlig på konsert i dag, i kirka. Nå må dere for all del ikke tro at jeg er typen til å gå i kirka. Jeg tror ikke på Gud. Eller, det er faktisk privat. Det trenger jeg ikke å dele med dere. Hvorfor gjør jeg det? For det første tror jeg vi kommer til å komme en lang vei ved å bare ta en god gammeldags dusj. Etterpå får jeg besøk, tror jeg, av min venn Oda. Hvis dere tenker at jeg er mistenkelig brun, så har dere helt rett. Og det er bare juks. Jeg har fått noen greier og greier til jul. Nemlig hårkur. Og så tar jeg på sånn her krem. Veldig dyr krem. Brukes opp veldig fort. Vet ikke helt om jeg kommer til å kjøpe den igjen, for å si det sånn. Oi, fuck. Nå må jeg bare ta på meg litt i gang klær. Jeg bare gjør greia mi, jeg. Jeg tenker vi går for en litt sånn typ glowy look i dag. Jo mer glowy jeg er, jo mer hellig føler jeg meg. Jeg føler det er bra når man skal i kirka. Så hellig som mulig. Kanskje jeg kan fortelle dere noen ting imens. Hvis jeg har noe å fortelle, jeg må tenke litt. Ja. Her om dagen, rettere sagt i går, så kom jeg hjem fra jobb, sant? Og så bare var jeg i stua, og plutselig så bare sto jeg der og bare kikket utover rommet, sant? Det var ikke som jeg kikket på rommet sånn som det her. Det føltes som jeg var i hele rommet. Blikket mitt bare fylte opp rommet i 3D, liksom. Det var helt sykt. Dere skulle vært der, liksom. Dere hadde jo ikke sett det, da. Dette er gøy, fordi nå er det veldig, veldig mange forskjellige farger på kroppen min. Det er jo flere farger i ansiktet. Vi har noen farger på typ halsen og overkroppen. Og så har beina en egen farge. Og ryggen har en egen farge. Hvis Oda kommer og ser at jeg gjør dette her, kommer hun til å dø. Ble det bra? Ser det naturlig ut? Nei, ikke helt tatt. Men det skal ikke heller. Ennå, fordi vi er jo ikke ferdig. Tro meg, vi har mye igjen. Nå kommer favorittsteget mitt i hele prosessen. Solpudder. Selv om jeg har vært i syden. Bare at jeg ikke har vært i syden. Syden på budsjett. Lifehack. Nå bare tar jeg opp litt her også. Svors, ferdig. Så du bare tar ut på sånne her greier. Brow gel. Åh, fuck, nå kom det en bil. Åh, jeg angrer på at jeg låste døra. Kommer hun til å ta ringeklokka? Eller kommer hun til å ringe? Ja. Ja, jeg kommer. Det... Da har vi fått besøk i videoen av Oda! Hvor var vi? Har du sett på brun her? Ja, du er veldig brun. Er det den kremen? Ja, men den er ikke så dårlig. Jeg så som test på selvbruninger. Men tar du den i ansiktet? Ja. Gjør du det? Ja, men det funker jo. Se da! Skal du ha madrass, eller? Bare, nei, skal den egentlig gjøre det? På en skala fra 1 til 10, hvor bra person er jeg? 9. Du gjør jo ikke slemme ting. Noen ganger så har du sånn, tar sånne dumme impulsevalg, liksom. Som man bruker liksom 10 000 kroner på klær som du ikke har. Her er det ferdige resultatet. Det tok jo bare 2 timer og 40 minutter. Nå skal vi på konsert. Kirka er kanskje 400 meter unna huset mitt. Men jeg tenker sånn, hvorfor gå når man kan kjøre? Her er kirka. Og så har vi også en kirke der borte. Inni der ble jeg døpt. Det er litt rart å tenke på da. Jeg håper det ikke har startet. Hei! Hey.
du klar for konsert? Veldig klar for konsert. Sindre er han som lager konserten. Kult. Her står du og lager gløgg, Jan. Ja, det kan vel ikke si at jeg har lagd, Annika? Mm. Ja, takk. Nå er jeg hjemme fra konserten. Jeg synes det er veldig gøy med folk som er veldig flinke i noe. Sånn som for eksempel de som var på konserten i dag. Og ikke bare det at de er flinke til å spille instrumenter og synge og sånn, men jeg synes det er bare så hyggelig at de lager en sånn konsert. Vi trenger sånne personer i verden. Nå er klokka 3:30 på natta. Poenget med denne videoen var delvis å introdusere en litt ny side ved meg selv for dere. Og delvis å si litt fuck you til alle dere som har kategorisert min YouTube-kanal som en humorkanal. Ikke putt meg i noen bås, ok? Selv om dette ikke er en humorkanal, så betyr det ikke det at det ikke trenger å skje morsomme ting. Fordi nå skjedde det nemlig en morsom ting. Det var nemlig det at jeg innså nettopp at i dag tok det meg 2,5 time å freshe meg opp. Og så tok det bare 2,5 minutt. Og gå rett tilbake til utgangspunktet. Sirkelen er sluttet, og med det så sier jeg takk for i dag.